Er du klar for ribbequiz? Det er jeg. Ja? Det norske folket har talt, og de lurer på... Hva slags ribbe er best? Det er smak og behag. Jeg synes jo tynnribbe er best. Ja, for det er forskjell. Forskjellen er jo det at tynnribba den er helt jevn og flat, mens familieribbe for eksempel, den har med kotelettkammen også. Aha. Så tynnribba er best da? Jeg synes det. Du synes det? Ok. Hva er ribbe laget av? Ribba kommer, det er sideflesket, det er siden av grisen. Når du tar opp frossen ribbe? Den bør man ta opp 4 dager før man skal bruke den minst. 4 dager? 4 dager skal tines i kjøleskap for å få best mulig resultat i ribba. Men hva gjør du hvis du har dårlig tid? Da jukser vi litt. Da putter vi den i kaldt vann. Men pass på at den er inne i plasten. Legg hele pakka i kaldt vann, så tiner den ganske fort. Ikke varmt vann? Ikke varmt vann. Der har jeg også gjort feil. Ok. Hvordan krydrer ribbe? Da bruker man masse salt. Ja. Dobbelt så mye som man har tenkt. Nå er jeg vanligvis motstander å bruke mye salt, for vi skal kutte saltforbruk i Norge. Men akkurat på ribba så må du bruke mye salt. Ja, ok. Hvorfor det? Det er rett og slett fordi at den er med på å gjøre noe med svoren. Ja. Sånn at svoren lettere slipper ut fuktigheten og blir bedre sprø. Hvor mye ribbe per person? 300-400 gram kommer litt an på om det er storspiser i familien eller ikke. Ja. Men skal man bruke litt dagen etterpå på første juledag til brunsjen, så er det lurt å beregne 500 gram per person.